Fjordane Folkehøgskole er en spennende skole. Veldig mange engasjerte lærere. Vi vil gjerne at du skal trives på skolen. Er tilgjengelig hele tiden. Vi er her på tidlig om morgenen, sene kvelder, og hjelper deg med å få et spennende fag. At du får virkelig oppleve faget, kan fordype deg i det. Og få møte masse folk og lærere her som brenner for faget. Jeg vil, sammen med mine lærere og de andre ansatte, at du skal få et strålende folkehøyskoleår. At du får oppleve fag, fellesskapet, kjekke folk rundt deg som vil at du skal trives her på skolen. Spennende linjer, spennende turer. Vi har kjekke elevkvelder. Vi har et flott natur rundt oss som vi bruker. Vi går gjerne på tur og opplever naturen rundt oss. Dette gjør du i lag med mange av andre elevene som også har valgt vår skole fordi at de synes at faget er veldig spennende.